Altinn viktig for at vi skal kunne realisere digitale løsninger for næringsliv og for brukere. Altinn et fantastisk verktøy når det gjelder kommunikasjonen mellom bedriftene og det offentlige. For meg det viktig at vi har digitale løsninger som et førstevalg for folk og for næringsliv. Siden Altinn ble etablert i 2004, så har så mange som 45 millioner skjemaer blitt levert elektronisk. Det bidrar til at vi sparer mange arbeidstimer. Arbeidstimer som vi kan bruke på at eldre og unge får gode tjenester fra det offentlige. Ambisjonene ligger jo i navnet. Her skal alt inn. Her kan man levere alle opplysningene en gang for alle. Og dette kan jo også utvikles i fremtiden med smarte skjema, med e-signaturer, med nye moderne tekniske løsninger. Altinn inneholder en portalløsning ut mot publikum for tjenester og for informasjon. Og så inneholder den en veldig omfattende verktøykasse for å lage elektroniske tjenester. Et godt eksempel er innrapportering av lønns- og trekkdata fra arbeidsgivere. I stedet for, sånn som det i dag, at de må sende omtrent de samme opplysningene til en rekke forskjellige etater, til skatt, statistisk sentralbyrå, til NAV, til pensjonsordninger og så videre, så vil den nye løsningen åpne for at de kan sende denne pakka med data en gang, et sted, inn i Altinn, og så vil Altinn sørge for at de riktige dataene blir formidlet videre til de enkelte etatene som har behov for det. Fordelen med å ha en felles løsning, det jo at det mye enklere å kunne vedlikeholde og videreutvikle en løsning, enn at hver enkelt etat skal drive og mekke med dette her sånn, hver for seg og uavhengig av hverandre. Hver eneste dag så kjøper vi elektroniske tjenester på nett. Sånn må det også være for kommunale og statlige velferdstjenester. Så kunne hente barnehageplass, det være byggesøknad, eller hvis du som næringsdrivende har lyst til å søke om skjenkebevilling, så kunne du gjøre det på nett og få svar elektronisk, raskt, effektivt og trygt. Ja, så ambisjonen må jo være å samle mest mulig av det offentlige Norge, i hvert fall det statlige Norge. Og ser vi det fra Statens vegvesen, så det jo da å kunne formidle en del ting gjennom Altinn. I dag kan du se hvem som eier et kjøretøy. Fremover så vil vi bruke det i forhold til førerkortregisteret og kjøretøyregisteret. Altinn viktig fordi den hjelper for det første bedriftene i å få ned sine kostnader og sine belastninger når det gjelder rapportering. Men Altinn blir jo enda bedre når du får også brukt den som et effektiviseringsverktøy i offentlig sektor. Du får en mer digital offentlig sektor enn det man har hatt til nå. Så det jo en ting som man kanskje kunne håpe da, at man slutter å snakke om skjemaveldet. Men at man rett og slett ikke har skjema lenger. Altinn vil representere elektronisk forvaltning i verdensklasse. Og meg bekjent så det ingen andre land som i nærheten av de løsningene som vi kommer opp med her. Her ligger det enorme gevinstpotensialer både for næringslivet og for hele offentlig sektor videre fremover. Skal vi være konkurransedyktige, må vi jobbe smartere enn konkurrentene våre. Da handler det blant annet om å redusere kostnadene til byråkratiet. Dette en genial måte å gjøre det på, og da blir også bedriftene konkurransedyktige på et internasjonalt marked.